serve I unto Lama Rama. Pinky er vennen min, og jeg må redde han. Nå er du ferdig. Nei, nei, nei. Du er ferdig. Sett kursen mot Lama Rama. Lama Rama finnes ikke. Der vi lister oss inn. Hvordan får vi låst opp døra? Du og Rosa klærer ut som et handelsreisende ektepar fra Tyskland. Ektepar? Vi er gift. Er det et problem for deg? Nei, det er ikke noe problem for meg. Du overrasker meg, gutt. Vi kommer til å dø, Pinky! En lykter i jobb! Wow! Jaha, og hvem er disse morsomme figurerne her da? Jeg er Lord Fandango av Tyskland. Moro, saken!